Hoi! Hei, Kjetil! Hei, hei! Hva som skjer i Offroad Finnmark? Jo, jeg blir daglig leder og har en plan. Ja, fortell litt om den planen. Jeg har sett at det har gjort mange tabber opp gjennom årene, inklusiv meg selv og en haug av dem. Jeg har tenkt å gi et par gode råd til de som har litt erfaring. For det, nå har vi en del av det. Og så er det denne tidsklemmen, så har man ikke tid til å trene, og så skal man gjerne kjøre 150, som er den nest lengste, tredje lengste rittet i Norge. Og så føler man at man ikke får gjort noe, men da har jeg lyst til å si at ikke trening, det er også trening. Du lurer kanskje på hva vi mener med det. Det er den hverdagsaktiviteten til å få jobben, ting som er gøy, men der du er i aktivitet. Og hvis du har trent lite, så har du en gigafordel. Der kommer framgangen fort. Og de som har trent mye i oppveksten, eller vært veldig aktive i oppveksten, de har også en gigafordel, fordi at kroppen husker. Så da kommer framgangen enda fortere. Ja, på hvilken måte husker kroppen? Ja, det er noe som vi kaller muskelminne. Det er ikke så lett å forstå, og det er bare sånn. At du har en gevinst hvis du har vært aktiv tidligere. Du henter lettere inn det nivået du har vært på, i hvert fall i nærheten. Det har jo litt med alvor å gjøre, men det er sånn det er. Ja. Ja. Men en som skal sykle kanskje Offroad Finnmark for første gang nå, skal han bare hive seg rundt og trene så mye han klarer? Nei. Det som er avgjørende, det er at man begynner rolig og med myke aktiviteter. Det spiller ingen rolle hva man gjør. Om du svømmer, eller sykler, eller går, eller går på ski, eller en eller annen aktivitet, så er det er godt nok. I sum så blir dette masse. Så hvis man frakter seg selv frem og tilbake til jobben, frem og tilbake til butikken, går trapper, etc., så blir det masse greier i løpet av de 170 dager som er igjen til Offroad Finnmark starter. Ja, men du hadde en plan, sa du. Hvordan skal vi hjelpe? Vi skal lage sånne snutter som det her. Det vi forteller om, i dag, det er at hvis du er dårlig trent, så er det en fordel. Og fordelen er at da kommer framgangen fort. Og hvis ikke du visste det, så vet du i hvert fall nå. Og utover så tenker vi oss å lage en miniserie, en offroad spesial miniserie. Vi har ikke helt funnet på navnet enda, men det kommer sikkert. Og da skal vi fortelle deg noen hemmeligheter, hvordan du kan forberede deg best mulig, hvordan unngå de klassiske tabbene. I hele tatt trygge deg dine forberedelser, eller deres forberedelser, hvis det er team da, til Offroad Finnmark. Så det er planen. Så da er det bare å følge med på Offroad Finnmark sin Facebook-gruppe fremover. Ja, det er faktisk det. Ja. Og på YouTube-kanalen der de forhåpentligvis blir lagt ut. Så ja. Hei så lenge, og driv med ikke trening.